Ja, slutten skal vi se på hvordan man bruker stikkpasseren. Det er det andre helt sentrale hjelpemidlet man trenger for å sette ut og ta ut posisjoner og kurser i et papirkart. Og stikkpasseren brukes i det aller enkleste på å ta ut avstand. Hvis vi skal ta ut avstand fra Dyrøya Lykt der nede og opp til Hyseskjæret, så setter vi ene spissen på Dyrøya Lykt, og så skriver vi ut til Hyseskjæret. Vi har den der. Og så går vi ut i breddeskalaen ute i siden og setter den der. Og da ser vi at vi begynner på 5. Så går vi opp 1, 2, 3 nautiske, eller 3 breddeminutt, og 0,5, 0,6, 0,7, 0,8. Altså ca. 3,8 nautiske mil mellom Dyrøya Lykt og Hyseskjæret Lykt. Målt med stikkpasser. Annen ting man kan gjøre, det er jo at hvis man ønsker å finne ut hvor lang er en kurs, eller det er et strekk som er for langt, så kan man ta ut en nautisk mil, eller to nautiske mil, i skalaen. Og så kan man gå seg bortover. Hvor langt er det fra Stonglandseie Lykt der, opp til Hyseskjæret, eller til Skattvika? En, to, tre, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 og en halv cirka. Det kan man bruke. En annen, og kanskje den enkleste, som man gjør enklest med en stikkpasser, det er å ta ut posisjon til et punkt. Og hvis vi for eksempel skal ta ut posisjonen her til Håkjerringfjellet der, til fjelltoppen der, så setter vi ene spissen på Håkjerringfjellet, andre spissen går da opp eller ned til nærmeste bredde sirkel eller parallellsirkel. Ok, så kan vi gå ut i breddeskalaen, sette samme der, og ser vi den er 69,5. 67,5. Altså bredden til Håkjerringfjellet nord 69 grader 7,5 minutter sirkus. Og så gjør vi akkurat det samme for lengden. Fra nærmeste meridian lengdegrad til toppen, og så går vi da opp eller ned til lengdeskala. Og her ser vi da at vi ender opp på 17 grader 15, 16, 17, 18,1. Øst 17 grader, 18,1 minutter. Og det er kort fortalt. Det er viktig at man passer på at den er stram nok, at den ikke er for slakk, men heller ikke for stram i skrevet. Så det krever bitte litt vedlikehold, men når man vender seg til å bruke den, er den utrolig praktisk.